Ja, kjære alle sammen. Velkommen til digitalt informasjonsmøte om kirkelig konfirmasjon i Gjøvik 2021. Litt rart å ha foreldremøte uten foreldre, men vi skal likevel prøve i løpet av en liten halvtime å gi deg mest mulig informasjon om det som skjer da i konfirmantåret 2021, og det tenker vi å gjøre slik. Jeg heter Karsten Torp. Jeg er 59 år gammel, og jeg bor i Hunndalen. Og jeg har ansvaret for egentlig hele trosopplæringen i Gjøvik, men i konfirmantsammenheng da, så har jeg ansvaret for Hunn og Bråstad og Vardal menigheter. Jeg har ikke tenkt å gjøre den konfirmasjonsopplegget alene, for i Gjøvik så er vi så heldige at vi har faktisk Norges beste trosopplæringsstab, og her er de! Hei, jeg heter Hille Engvall. Jeg er 36 år og bor i Nordbyen på Gjøvik. Jeg har ansvar for Gjøvik-konfirmantene og Engevund-konfirmantene i år. Jeg heter Eili Brevling Holm. Jeg er 52 år gammel, og jeg bor oppe i den fantastiske bygda Skansen. Landlig og fint. Og jeg har ansvaret for Vardal, Bråstad, Snertingdal og Engevund-konfirmantene. Hei, jeg heter Marte Gjelsbakken, er egentlig fra Vardal, men bor nå i Gjøvik sentrum. Jeg er 25 år og utdannet sosionom og jobber nå i kirken min. Og der har jeg hovedsakelig mest ansvar for LUPI, ledertreningsprogrammet vårt. I tillegg så vil jeg ha ansvaret for Biri og Snertingdal menighet under konfirmasjonstiden. Konfirmanter 2020, fantastisk at dere er her. Nå gleder vi oss veldig til å slippe dere inn i kirka. Til å starte konf-leiren 2020, som blir i dag og i morgen for dere. Velkommen til leir 2020! I dag er det varmt. Det er fryktelig viktig at jeg drikker mye vatten hele veien. Hei, Petter. Du er Petter. Du er da rød. Ok. Jesus er grønn og forteller er resten. Byr deg ikke om vi går under. Da reiste han seg, truet vinden og sa til sjøen. Stille, vær rolig. Storm. Her har vi jo nattverd. Nei, vil du ha Nora som står ved din side til en ektefelle? Ja. På denne posten her, der skal det gå gjennom fader vår. Og, eller vår far da, som de skal pusle vår far. Komme i fastbykse. En følelse fra det onde. Her skriver vi bønner. Thank you.
kommer over Jesus da han ble døpt? Due. Det var en due. Det riktig. Nei. Det var det siste. Det var meg. Det var det siste spørsmålet, så da mister ingen nei. Poeng. 10-19 til Vardal. Vardal går av med seieren. Jeg fremme nå? Høyre ja, bein, rett fram, lang skritt. Venstre bein, rett fram, i den hvite bein. Der da, og så du det klart. Bare gå rett. Jeg er pro! Gud, vi tenner lys og takker for den dagen her og for hele bohjemmeleiren. Takk for at vi kunne samles på tross av koronasituasjonen. Amen. Hallo, ja, det Karsten på kirken min. Ja, hei du, dette Linda Gustafsen som ringer. Hei, Linda. Ja, jeg ringer på vegne til dotteren min, Hanne Birte. Sier du det? Ja, det gjør jeg for at hun skal konfirmeres nå. Og så hører jeg egentlig til i Gjøvik, og skal konfirmeres ja. I Gjøvik. Men så skjønner du det at alle venner hennes, de oppe i hund. Og hun har så lyst til å være med oppe der. Går det an? Ja. Det går veldig fint. Dette ikke noe problem i hele tatt. Er det sant? Hun bare melder seg inn i hun som, og følger undervisningen der, og så blir hun konfirmert i Gjøvik. Det går helt uten stress. Er det så enkelt? Ja. Vi er så fleksible, vi skjønner det, i kirken min. Så det ikke noe problem. Er det noe sak? Nei, dette ble jo bare fryd og gammel, det. Ha det bra, tusen takk skal du ha. Ha det. Hallo, det Karsten i kirken min. Ja, heisan og god tak. Det Ante Utsi som ringer. Hei, Ante. Du, nå skal du høre at vi har jo masse familie Alta. Og i forbindelse med konfirmasjonen til han Lasse, så har vi chartret et helt fly. For vi er så mange i familien. Har dere chartret et helt fly? Ja, vi har det. Vi er mange, forstår du. Ja. Ja, og chartret fly er jo dyrt, og mange i slekta skal jo på jobben allerede på mandag igjen. Så søndagen må derfor brukes som reisedag. Ja, jeg går ut fra at dette handler om konfirmasjon. Ja, nå skal du høre at for oss hadde det vært veldig fint om vi kunne få lørdag klokka 12. Lørdag klokka 12, ja. Som konfirmantdag for Lasse. Ja. Det er du ikke helt alene om, Ante. Vi har jo konfirmasjon både 10 og 12 og 2. Sånn at hvis du litt fleksibel på tidspunktet, så skal vi i hvert fall garantere at du får lørdagen. Ja, men det var jo kjempefint. Ja, for det og da kan du jo fortsatt bruke søndagen som reisedag. Ja, det kan vi gjøre, og det er jo kjempefint. For da ville jo dette gå bra, tror jeg. Men går det an å ønske seg for eksempel lørdag klokka 2 da? Ja, det går an. Og så vil vi uansett så vil vi foreta en trekning med alle de som ønsker seg klokka 12, ikke sant? Akkurat, Så rett og slett lager vi en trekning, og så er det noen som får klokka 12, og noen får klokka 2, og noen får klokka 10. Akkurat, så, men det du sier da er at du kan garantere lørdagen? Ja, ganske sikkert, ja. Ja, men det var jo godt å høre. Ja, men da skal jeg snakke mer med Norwegian, for det er...
Da vet jeg jo litt mer, så da, ja, da bare holder vi på chartringen, og det flyr vi. Fint det. Hjertelig takk skal Lykke du ha, til. Du. Ha det bra. Ha det bra. Ha det. Det var jo fine greier. Da ordner det seg med konfirmasjonen til han Lasse. Noe av det viktigste vi holder på med i kirken min for konfirmanter, det å reise på leir. Og vi planlegger jo at vi skal på leir i 2021, og at vi skal reise med alle konfirmantene våre. Det som er litt usikkert, det hvor vi skal reise. Fordi på grunn av koronasituasjonen i år, så har det leirsted vi pleier å reise til, på Bolærne, som litt utenfor Tønsberg. De vet ikke helt om de skal ha åpent i neste år, så vi har rett og slett vært på befaring og funnet et par nye steder som også veldig aktuelle og veldig fine steder å ha konfirmantleir på. Så vi legger opp til at det blir konfirmantleir, og at alle skal reise på det. Vi pleier å si at vi har et todelt konfirmasjonsopplegg i Gjøvik. Det ene foregår lokalt. Den ene delen av det, liksom. Det skjer i kirkene rundt i menighetene. Prestene har mye av ansvaret for den delen. Det undervisning og det gudstjenester og sånne ting. Og så har vi det som skjer felles. Og det har vi i kirken min, staben, ansvaret for. Det første arrangementet som for konfirmantene i 2021 kickoff. Kickoff her i Hund kirke, hvor vi rett og slett gjør om kirka til en showarena. For å gjøre dette litt koronavennlig, da, så må vi dele det i to kvelder. Så torsdag den 28. Det Hund og Engehaugen-konfirmantene som kommer på kickoff. Fredag 29. januar så det Gjøvik, Biri, Snertingdalen, Vardal og Bråstad. Nå sitter jeg i kjelleren på Hund kirke. Her har vi et kjempefint studio. Som dere ser så har jeg et alterbilde bak meg. Og i dette studio har vi spilt inn noe vi kaller for kirkestue. Det alla huskestue som går på TV2, der vi har hatt konfirmantlag som har konkurrert mot hverandre i morsomme kategorier i kristendom og med morsomme straffer. Og dette gjorde vi digitalt i 2020. Og nå i 2021, neste år, så har vi lyst til å ta det ut i tre kirker her i Gjøvik. Vi skal ha konfirmantlag fortsatt, som skal konkurrere mot hverandre. Men vi skal gjøre det med publikum i salen. Og tre kvelder i april, så kan konfirmantene være med på dette her. Og i tillegg så skal konfirmantene også få lov å være med og synge litt på de sangene som vi skal bruke i forbindelse med konfirmasjonstida. Og vi tror dette blir en veldig fin kveld med morsomme konkurranser, masse underholdning og mye fin sang. Før i verden så var det slik at det å være konfirmant, det innebar grådig mye pugging. Salmevers, bibelvers og trosbekjennelse og så videre. Men i dag så legger vi mye større vekt på det å få oppleve kristen tro i praksis. Hvert år så det noen konfirmanter som ikke har blitt døpt da de var små. Hva med dem? Vi pleier å gjøre det slik at de med på den vanlige konfirmasjonsundervisningen, og noen få uker før konfirmasjonshelgen så samles vi til det som vi ofte kaller konfirmantmesse eller samtalegudstjeneste. Noen kjenner det som overhøringa med skrekk blandet fryd. Og på den søndagen, da har vi en kveldsgudstjeneste her i Hund kirke, og da de som ikke har vært døpt før, de klare til å være med når trosbekjennelsen sies fram. Og så spør vi dem også, vil du bli døpt i Faderens og Sønns og den Hellige Ånds navn? Og det har vært noen av de flotteste øyeblikk for meg som prest i Hund kirke. Når konfirmantene kommer fram her, bøyer hodet sakte framover, og så får jeg lov til å legge tre neve vann på hodet deres i Faderens og Sønnens og den Hellige Ånds navn. Så litt om de lokale samlingene. Og det lokale vil jo skje nettopp lokalt. Selv om ting skjer i regi av den lokale menigheten, så vil stort sett de samme tingene skje for konfirmantene i Gjøvik. Og her det viktig at dere følger med på kirkenmin.no,
Det nettsida vår, og der vil alt av planer og gruppesammensetninger og alt som dere trenger å vite, det vil bli lagt ut der. Det første som skjer for konfirmantene presentasjonsgudstjenesten. Og presentasjonsgudstjenesten, det foregår i den lokale kirka, og det jo nettopp det det en gudstjeneste hvor konfirmantene blir presentert for menigheten. Videre skal alle konfirmantene i løpet av året være med på ulike tjenesteoppgaver i sin kirke. Hvis dere ser at det ikke passer, så det viktig at dere gir beskjed til deres lokale prest, sånn at dere kan bytte innbyrdest. Der vil gruppefordelingen være klar, sannsynligvis på presentasjonsgudstjenesten. Så det temasamlinger. Temasamlinger, det rett og slett et litt annet ord for konfirmantundervisning. Og alle menighetene vil ha 3-4 temasamlinger i løpet av året, som har forskjellige tema som innhold. Videre så konfirmanten i Gjøvik tradisjonelt sett alltid med på fasteaksjonen. Fasteaksjonen i år 23. mars, og etter all sannsynlighet så vil den foregå digitalt. Helt til slutt skal jeg nevne en ting til. For i kirken så deler vi ut verken røde eller gule kort. Nei, vi deler ut gudstjenestekort. Og de kortene her, de vil konfirmantene få på presentasjonsgudstjenesten. Og her det 4 gudstjenester som de må gå på i løpet av året, i tillegg til de gudstjenester som de allerede på, det vil si presentasjonsgudstjeneste, leiregudstjeneste og så videre. Så 4 gudstjenester, men de gudstjenestene de kan være hvor som helst og når som helst. Det vil si at hvis de skal på en barndåp i Oslo eller noe sånt, så går det å gå fram og få fylt inn av presten at de har vært på en gudstjeneste. Tvi, og lykke til med konfirmantia. Dette blir bra. I løpet av konfirmasjonsundervisningen så kommer konfirmanta til å bli bedre kjent med noe vi kaller LUPI. LUPI egentlig ungdomsledere våre som vi bruker i alt av felles arrangementer som trosopplæringen gjør. LUPI står for lederutvikling på ynglingen og består av alle ungdommer som vi har med oss som ungdomsledere. Vi pleier å kombinere kurs med sosialt og artig innhold for å skape trygge og gode ungdomsledere som vi håper bidrar til å lage et godt konfirmasjonsopplegg for konfirmanta. En av grunnene for at vi bruker dem så mye, både i forberedelser og gjennomføring, jo fordi at vi har trua på at konfirmanta synes det mer interessant å høre noe fra jevnaldrende enn hvis vi i staben skal funne på alt selv, at det kanskje blir litt kjedelig for konfirmanta. Så jeg håper at konfirmanta kommer til å få et godt inntrykk av ungdomsledere våre, og at det kan bidra til at de får en fin konfirmasjonstid. Og at kanskje noen får lyst til å være med i LUPI selv når de ferdige også. De hjertelig velkommen til å være med videre i LUPI hvis de vil det, i hvert fall. Hei, jeg heter Hanne Moskorsjessol og jeg prest på Biri. Jeg heter Jens Reidar Antonsen og jeg sogneprest i Engjeven. Det Jens Dahle her, jeg sogneprest i Hund kirke. Roger Brevik her, prest i Vardar og Båstad. Jeg heter Jakken Nyhus, jeg sogneprest i Ørkirka hvor jeg nå. Nå jeg i sakristi hvor jeg skal ha presentasjonsgudstjeneste sammen med Hilde og jeg litt spent. Så nå må jeg huske å ha på meg mikrofon. Det kjempeviktig. Jeg sogneprest i Engjeven kirke. Der har vi gudstjenester stort sett hver eneste søndag og på de store helligdagene. Gudstjeneste, det tenker jeg, fellesskap. Gudstjeneste sang. Gudstjeneste musikk. Gudstjeneste hele opplevelsen, det å være i et fellesskap og kunne møte andre som også har den samme troen. Og nå gleder jeg meg til å møte og bli kjent med 2021-konfirmantene. Og så håper jeg da at det mange som blir med videre også etter konfirmasjonen, for da kan man bli med i LUPI. Og LUPI det ledertreningsopplegget vårt. Og i LUPI der kan man finne fellesskap og nye venner. Og der kan man få opplæring og være med og løse oppdrag som gjør at man utvikler seg selv. Og så har vi det mye gøy også da. Så jeg håper vi ses. Jeg håper at du som konfirmant vil forstå at kristendom og alt det med Gud det ikke bare en ferdig pakke,
Men det noe som vi skal være litt nysgjerrig på, og vi må liksom ha det med oss I livet og gruble over det. Og da kan det være med å gi oss en himmel over livet. At livet større enn det vi ser og tar på. Men det alt det som skjer imellom oss. Og der Gud. Du tar meg imot med han som vanskelig å være. Du tar meg imot med han som vanskelig å være. Jeg sett avslørt og elsket I alt jeg tenker og gjør og Gud, du går med meg her. Konfirmantopplegget vårt dyrt. Det koster 2900 kroner å være med. Men det viktig for oss å si at allerede der da, så det subsidiert fra både menighetsrådene og fra trosopplæringens penger. Og så det også viktig for oss å si at ingen skal bli forhindret fra å være med på dette på grunn av økonomi. Og derfor så har vi noen ordninger, så det går an å søke. Så ta kontakt med menighetskontoret og få søknadspapiret hvis det aktuelt. Hva skjer videre nå? Nå vil vi ta all den informasjonen som vi har lagt I den filmen her, og gjøre den skriftlig og sende den ut på e-post. Så det kan jo være lurt å sjekke mailen sin, kanskje også søppelposten I tilfelle dette blir regnet som søppel. Og så har vi en Facebook-side som liksom kirken min på Facebook. Den kan det være lurt å følge. Og det kan være lurt å klikke seg inn på nettsida vår på kirkenmin.no og følge med der. Og så prøver vi å varsle alle konfirmantene om ting som skjer I konfirmanttida med å sende dem en SMS. Og hvis du har noen spørsmål, noe du lurer på, noen opplysninger som vi kanskje burde ha, så tar du kontakt med oss, og da ser du kontaktinformasjonen vår her.